Jeg har lagd noen sånne små endringer her for å vise litt hva som er utfordringen. Og de fleste, i hvert fall arkitekter, de sitter da med fargeprøver og ser på lysrefleksjonsverdiene. Og så finner de noe som stemmer, så du får til en riktig kontrastfaktor. Riktig luminanskontrast. Her er alt i samme farge. Det er laget et helt svært lysende tak. Og i teorien da, gulv er samme farge, søyler, vegger, så skulle man ikke sett noen verdens ting. Luminanskontrasten er lik null. Men dere ser at det søyler. Dere ser at det er vegger, og dere ser at det er gulv. Hvorfor det? Og så en annen utfordring. Nå har jeg gjort om litt, grann. Jeg har lagd noe, litt belysning på dette her, med lysere vegger. Men et helt ideelt, teoretisk svart gulv. Og hvis vi bruker noe som er helt svart, alt vi setter i sammenheng med det, så vil vi alltid få en luminanskontrast som er kjempefin. Men det finnes ikke noe som er ideelt svart, og det finnes ikke noe som er uten glans. Så hvis vi introduserer litt glans, så ser vi da at vi kan få store utfordringer med luminanskontrast mellom gulv og søyler, for eksempel. Det er svart gulv mot hvite søyler. Med glans så skjærer det seg uansett. Dette var litt dårlig, det er litt mye lys i rommet her, men det har blitt litt oransje vegger og sånt. Det var for å vise litt om farger og fargekontraster. Ja, det var litt lys her. Men dog, dere ser jo søylene framstår mot en lysere bakgrunn. Uansett. Så dette her har altså ikke bare med farger og lysreflektansverdier å gjøre. Det har også noe med det sett i sammenheng med hva slags belysning vi velger. Litt forskjellige måter å løse dette her på. Det kan dere se på etterpå. Dere får jo tilgang til dette her, så det bare hopper vi fint tvers igjennom. Regnemodell med farger. Det er veldig hyggelig at noen har begynt å tenke på det, Lars. Jeg så at det sto noen beregning av fargekontraster på det du presenterte. Men vi regner også med gråtoner. Det er vår verden. Vi skal ha luminanskontrast, da snakker vi om sånn grå tonekontrast. Her er en liten et bilde med tre forskjellige farger. Rødt, grønt og blått. Og det er full metta rødt, full metta grønt og full metta blått. Hvis jeg nå prøver å justere de verdiene der, så jeg får samme lysreflektansverdi, så ser det sånn ut. Dere ser fremdeles at det er tre forskjellige felt. Det gjør det. Hvis jeg nå gjør om det til gråtoner, ingen informasjon. Så det her er liksom litt av bakgrunn for, ja, for det vi skal snakke om. Luminanskontrast. Først må vi vite litt om hvordan luminansbegrepet egentlig regnes ut, hvis vi snakker om diffuse flater. Helt ideelt diffuse flater. Da har vi lysreflektansen til flaten vi skal ha ut en luminansverdi for. Vi ganger den med belysningsstyrken, og så deler vi på pi. Så får vi luminans. Så enkelt. Dette er ikke stor matematikk. Og så har vi da luminanskontrasten, og vi da har regnet ut disse her L-ene som vi så på i forrige foil. Så er det da objektluminansen, det objektet som skal ses i kontrast til en eller annen bakgrunn. Vi har bakgrunnsluminansen, den trekker vi fra, stor B der, eller så skal vi senke fileren. Delt på bakgrunnsluminansen. Objektluminans minus bakgrunnsluminans delt på bakgrunnsluminans. Da skal det egentlig stå to sånne streker her, for det er en verdi uten fortegn. Så får det en minusverdi eller en plussverdi, det spiller ingen rolle. Det er bare tallverdien vi er ute etter. Så lysreflektansbasert, det er sånn som arkitektene vanligvis jobber. Vi ser på fargeprøver, og så ser vi reflektansverdien for objektformen eller kontrast
objekt vi skal ha, så trekker vi fra lysreflektansverdien for bakgrunn, og så deler vi det, hele det leddet på bakgrunnsluminansen, eller bakgrunnsreflektansen. Så får vi en verdi, og så må man sett på det, så får man 0,8. Alle er happy. Men hvis vi så på den første foilen, liksom, så er det at om vi så har null kontrast, kan vi likevel få ting vi kan se. Ergo så kommer neste ledd inn i bildet. E, husker dere hva det var? Dette gikk fort, altså. Tapt allerede. Det er belysningsstyrken. Dere kan se de der bokstavene her. Dere ser det som står her, gjør dere ikke det? Fortrinnsvis. Dette er en helt hvit vegg. Da er det litt gul, for vi får litt sånn refleksjon fra gulvet, men... Hvordan kan dere se forskjell? Hvordan kan dere se de der bokstavene ta da? Hvor? Hvorfor? Veggen er jo hvit. Det skal ikke være mulig å få noen kontraster her. Tryllekunst. Det er tryllekunst. Og det er det som vi i lysbransjen driver med. Belysningsstyrken på den veggen er høyere der enn han er der. Ikke sant? Så vi trenger ikke å ha noen kontrastfarver egentlig. Vi kan ordne alt med lys. Og så går da superformeren inn i bildet. Ser den vanskelig ut? Er vi på Stephen Hawking nå? Nei, den er ikke vanskelig. Det at vi tar belysningsstyrken på det kontrastobjektet vårt og multipliserer med lysreflektansverdien. Pi, den dropper vi, for pi er i alle ledd. Så det bare stryker vi vekk. For dette er jo egentlig den samme e ganger ro delt på pi. Så det er pi under løsstyrken i alle seg, men den bare stryker vi vekk. Og da får vi ut en slags verdi for luminansen for hvert av disse objektene. Samme formel, vi tar bare og multipliserer E og ro i hvert ledd. Så det er superformelen, kombinerer både belysningsstyrke og lysreflektans. Da får vi med oss begge verdiene. Og det er nødvendig, eller så går regnestykket i grøfta. Litt om beregningsmetoder, og det har vi vært gjennom lite grann. Dere ser på disse her farveprøvene, og dere finner farver som har stor nok forskjell i lysreflektansverdi. Og så regner dere med at dere får den luminanskontrasten som dere da regner ut, at det er den dere faktisk får. Og den får dere ikke. Belysningsstyrken kommer inn i bildet, og det er spøkelse som man kaller for glans. Og så er det spøkelse til, og det er vedlikehold. Hvis ting blir møkkete, så skjærer det seg over tid. Og da er det liksom, hva gjør vi for noe i forhold til tech? Tech sier at vi skal ha 0,8, for eksempel. I praksis er det mer eller mindre umulig å få til. Så når vi går og måler, vi vil ikke kunne klare å måle 0,8. Kun i ytterst sjeldne tilfelle. Det andre er for eksempel lysberegning. Her lagde jeg i natt, faktisk. En liten beregning som viser en håndløper i en trapp. Vi kan få ut luminansverdiene direkte fra programmet. Når vi legger inn riktige parametre, både med glans og farve for håndløper og vegg. Men den farven som er her, 15% reflektans, den er på 80, den hvite veggen. Teoretisk da, så skulle vi få 0,81 som kontrastfaktor. Hvis dere regner på det. Så vil du finne ut av 0,81. Men så er det bare det. Når vi lysberegner, så er det veldig viktig at vi får lys på trapp. Så i mange tider kjører vi mye lys rett ned. Da blir det mindre på vegg. Og normalt sett, når vi får for eksempel 200 lux på gulv, så har vi bare 100 lux på vegg. Så vi har en faktor 1-2 på belysningsstyrken. Og i tillegg, hvis armaturen står ganske nærme veggen, så får vi lyset ovenifra på håndløperen, men den kommer vinkelrett inn på veggen. Der skjer noe. Så
Så lysberegning veldig greit, og da fikk vi en verdi på 0,5 cirka. Når vi ser på beregningen, ja. Og så må jeg skryte litt av meg selv, jeg lagde et sånt fint ark. Og jeg kan legge inn belysningsstyrker for kontrastobjektet og bakgrunnsobjektet. Vi har en sikkerhetsfaktor. Normalt sett så funker det brukbart med 20%. Og ser du da teoretisk skulle det komme til 0,66, men det andre på 0,53. Og da har jeg tatt hensyn til belysningstyrken, hvis ikke så hadde det vært på 0,81. Og det stemmer veldig bra med lysberegningene. Kontrollmetoder! Så skal dette ut og måles på. Og så ringer gjerne folk og sier at ja, det stemmer ikke, altså vi har brukt liksom skikkelig med fargeforskjeller og lysetsverdier og sånt, og vi skulle ha vært i boks, skulle vært langt over krav og greier. Ja, jo, ja. Det er jo ikke sånn da. På grunn av de forholdene som jeg skriver litt tidligere. Så det er nødt for å ta hensyn til mer enn bare de forprøvene. Det er ikke så vanskelig, men det er litt mer jobb. Luminansmeter. Det er en måte å måle på. Det er kanskje den sannsynligvis den beste metoden. Litt mer omstendelig, for det må måle mye. Luminanskamera, det er den mest sofistikerte metoden, for da kan du ta et bilde, så kan du drive og analysere luminansverdiene rundt omkring og hente ut kontrastverdier. Og så kommer det en til, som jeg vet at mange bruker, men som er litt skummel. Er det noen som har brukt den? NCS Color Pin, den er veldig populær. En liten snutt som du putter på vegg, og så har du sånn Bluetooth-overføring til telefon, og så får du fine ting ut. Det er ikke så lett å se her, men dere skal få ut fargeinformasjon. Det er riktig. Det får dere ut. Men dere får ut det som det der apparatet finner er den nærmeste NCS-farven. Så hvis det ikke er malt med en NCS-kode, eller at farveberekningen har blitt litt gæren hos maleren, eller malbutikken, så har dere feil farve, og så drar den dette her i en eller annen retning, og så får dere ut disse lysreflektansverdiene som står her, 39 for eksempel, og så brukes det i dokumentasjon, så ser dere at dette ble fryktelig gærent. Det som ikke er tatt hensyn til, det er for det første at denne veggen er ikke glatt. Og det er ikke sikkert at det er en NCS-farve. Men den der duppetitten, den vil prøve å tvinge liksom til å vise nærmeste NCS-farve, ikke den absolute farven. Og så er det en viktig ting som står nederst her. Det ser ikke dere, men det kan dere se på det dere får. Så står det LRV, Light Reflectance Value. Så står det D65-10. Hva betyr D65-10? Ingen som vet. Det står noe der. Det er liksom folk ser på, bare det 39, det var fint. D65 betyr at det er farven sett i forhold til en dagslyskilde med 6500 Kelvin. Hvis dere har en annen lysfarge som her nå, 2500 Kelvin, kanskje litt lavere enn det også, så stemmer ikke det tallet der lenger. Da er det mye mer rødt i den lampa enn det D65 tilsier. Da skal dere egentlig få en høyere verdi. Så alt er i forhold til noe, og så har dere selvfølgelig alt som har med toleranser og sånt. Beregningsprogrammet regner feil. Alle disse måledypetittene vi har, de har avvik. Luminansmeter som vi viste først, det ligger på ca. 3%. Luxmeter og alle mulige sånne andre ting er fra 6-8-20%. Så det er rom for store bommerter, så ikke
Hvis det liksom oppe i 0,75 og sånn, det skulle vært 0,8, ikke slakt den som har gjort den jobben. For det ingen som har kontroll på dette her, altså. I det hele tatt. Men intensjonen er bra, liksom, prøve å få til 0,8, men for, skal si for Guds skyld, dere må koble det sammen med belysningsstyrker, ellers er det ikke noe verdt. Har dere noe som er nesten liksom helt i grenseland med hensyn til kontrastverdiene, så er det forskjell i belysningsstyrker, og så er det ute å kjøre. Så dra med det som et minimum. Helst snakke med den som er lysplanlegger i prosjektet, og så se dette her sammen med hvordan belysningsløsningen er tenkt. Eller finn en løsning hvor belysningen er med på å lage kontrasten, i stedet for bare å se på de forprøvene. Det var i grunn det som jeg hadde, da har jeg vært løst og vært flink og kjørt fort.